Spørretefolderen Reis billig med NSB. Det en oversikt over alle de forskjellige moderasjonsformer NSB kan by dem. Billettkort for eksempel for personer som reiser ofte over samme strekning. Med sparebillett kan de reise ekstra billig i visse perioder av året. Rabattkort for folk som reiser meget. Eller NSB familierabatt, hvor kone og barn reiser for halv pris. Eller honnørbillett. Ja, spør etter folderen. Reis billig med NSB. De får den på stasjonen og i reisebyråene.